I dag er vi på Kraft, og vi skal teste Aikido. Aikido så kan alle trene med alle egentlig. Så selv om jeg kan ta perfekt, så trener man yngre. Og alle tilfeller du kan trene tid og strøm til du blir gammel. Det er ikke sånne skikkelig harde slag eller spark, så du kan klare å trene tid og strøm. Men tid og strøm, som veldig vanskelig da. Hvis du blir andre som veldig stor kraft, så skal du på en måte fange opp den kraften og bruke den mot den som angriper. Så det egentlig er hatt angrepp blir en hatt kast eller en hatt. Så det vel kanskje det viktigste prinsippet, men som krever veldig mange år med trening. Du blir aldri opplevd. Og det kanskje det som fascinerende med å trene på kino. Er det mer sånn at man, at man forsvarer seg enn å gå til angrep? For det første er det jo ingen konkurranse her. Så i prinsippet, hvis du skal si at du som arkivutøver, så skal du aldri angripe noen når du ikke er på matten. Men vi angriper for å trene på den måten når vi er her.